Her test nummer 4 som handler om løsemidler, og du finner teorien om det her i boka fra 160 til 161. Vi går løs på spørsmålet. Hvilken type stoffer brukes til å fjerne flekker fra tøy som ikke går bort i vask? Riktig svar her er organiske løsemidler. Og det er jo egentlig det det handler om på side 160-161. Det vanligste polare løsemidlet vi bruker er, da er det sånn at vann og rødsprit, de regnes som polare løsemidler. Så, og det vanligste av de to er, igjen, det er jo da vann. Så vann er det vanligste løsemidlet som er polart som vi har. Hvis du leser litt om det, så står det i boka at vann er et polart stoff fordi oksygendelen i der H2O-molekylet, den er negativ, mens hydrogendelen er positiv. Det vanligste polare løsemidlet er vann. Det vanligste organiske løsemidlet er. Og her er det vannsprit som er det vanligste. Det er blant annet det man brukte til å rense pensler med. Så hvis du har fått sånn oljemaling på en malingsbørste eller på det du har på deg når du males, så må du bruke vannsprit for å få vekk fargen. Her er en rekke påstander om hva som er typisk for organiske løsemidler. De kan løse opp mitokondriene i cytoplasma. Det er feil. De tas lett opp av kroppen, det er riktig, både hvis de havner på huden, eller altså hvis de havner i munnen eller i pusteorganene, så kommer de lett inn i kroppen. De kan gi hjerneskade. Det er også riktig fordi de dreper hjerneceller. Hjerneceller inneholder veldig mye fett. Det som får signalene til å gå raskt i hjernecellene det er, og nervecellene, det er jo det laget av myelin som ligger rundt de lange nervecellene. De har høyt kokepunkt. Nei, det er ikke riktig. De har lavt kokepunkt. De løser opp cellemembranen. Ja, det gjør de fordi det er veldig mye fett i cellemembranen. Så de organiske løsemidlene, de har lett for å løse opp fett som finnes i kroppen. De fordamper lett, det er også riktig. Og de misbrukes til sniffing, det er også riktig. Det er kanskje den skitneste, billigste og farligste formen for rus du kan komme bort i. Og nå er det jo sånn at på det bildet her så ser du han forrige presidenten i USA som heter George W. Bush. Jeg tror i grunnen ikke, kanskje ikke at det bildet er helt riktig. Han lukter nok på noe, men jeg tror nok ikke han er noe sånn løsemiddelskala kar. Ok. Bjarne ser en flekk på pulten som kommer fra en tusj. Han prøver å fjerne den med vann, men det går ikke. Hva bør han prøve? Det er klart du kan prøve med såpe. Det er kanskje det som minst skadelig her. Så det kunne man jo tenke seg. Men sånn tusjer, det er stort sett to varianter av tusjer. Den ene typen tusj, den er vannbasert, og den får du bort med vann. Mens den andre, den er basert på etanol, det er sprittusjer. Så for å få bort det merket som man ikke får bort med vann, så bør han bruke rød sprit. Det er svaret her. Så kommer vi tilbake til sniffing igjen. Sniffing av løsemidler er farlig fordi. Det er ikke farlig fordi det gir rusvirkning. Det at du blir ruset er for så vidt ikke farlig for kroppen. Du kan bli ruset uten å bruke rusmidler. Det ødelegger nerveceller, det er riktig. Det dreper hjerneceller, det er også riktig. Det gir bakrus, hangover. Det er riktig, men det gjør det heller ikke farlig. Bakrusen i seg selv er ikke farlig. Det som er farlig er at hjernecellene og nervecellene blir ødelagt. Og det gir permanente skader som ikke kan rettes opp igjen. Og desto yngre du er når du bruker de her sniffemidlene, desto verre. Fordi hjernen er i utvikling helt opp til du er nesten 30 år gammel. Så det er veldig dumt å brukes eller komme ut for sånne ting tidlig i livet. Senere også selvfølgelig, men spesielt tidlig i livet. Vann kan løse opp fett. Nei. Hvis du prøver å dryppe, la oss si,
matolje ned i vann, så vil de dråpene, de vil jo falle nedover, men som regel så vil de stige opp til topps igjen. Og hvis du prøver å riste det her, for å, eller røre rundt med en rørepinne, så klarer du aldri å få blandet de to ordentlig. Fettet vil stige til topps, og vannet vil bli liggende på bunn, fordi fettet lettere enn vann. Også fordi fettet ikke løser seg opp i vann. Og grunnen til at fettet ikke løser seg opp i vann, det at det veldig lange sånne karbonhaler som det var snakk om tidligere her i fett. Fett består jo av fettsyrer, sant? Så de har en liten del av molekylet som er polar, som kanskje kunne ha tenkt seg å blande seg med vann, men den karbonhalen er så lang at den dominerer totalt, og derfor så kan du ikke løse opp fett i vann, og du kan heller ikke blande eller lage en sånn løsning av fett og vann. Og det var det. Det var alle spørsmål på den testen. Send inn. Nå ser det ut som jeg ikke har... Så den gal, neste. Ok. Det gikk... Jeg var litt treg her på slutten, men håper du har forståelse for det.